Vi har nå påvist fransk hjerteorm for første gang i Norge, fra en rødrev utenfor Oslo, i Ski kommune. Det vi konkret har påvist er i en avføringsprøve bak her, så fant kollega Inger Sofie den bittelille marken i en avføringsprøve som jegerne har sendt inn til oss. Vi har et godt samarbeid med jegere, rødrevjegere i hele landet. Så det de gjør er å ta ut en avføringsprøve fra rødrev som ble felt, og de sender da de prøvene direkte inn til oss her på Veterinærinstituttet, hvor vi da undersøker for forekomsten av noen bittesmå larver som finnes i avføringen, som er da det vi påviser. Norge er da det siste landet i Europa som påviser parasitten. Det betyr at vi har påvist en alvorlig sykdom for hundedyr, og det er inkludert da ville hundedyr, sånn som ulv, rødrev og fjellrev i norsk natur. De dyrene kan bli alvorlig syke, og dødsfall er også ikke uvanlig på dyr som ikke behandles. Og det er viktig å poengtere at det er en sykdom som ikke smitter til menneske. Og for at hundedyrene skal bli smittet, så må de da spise en smittet snegle,